In 1955, Rosa Parks refused to stand up for a white man on the bus. Because she did that, she got arrested. Yes, and because of that, in the same year, it was the Montgomery bus boycott, and for 381 days, black people did not take the bus. Yeah. And today, in 2008, Barack Obama is running for presidency, and he might be the first black president ever in USA. When he held that speech, he used, for example, I have a dream, so many people can associate him with Martin Luther King. Thank you. Good morning, everyone. Today we're going to sum up our topic, human rights in the USA and South Africa. So, first of all, we've focused on people, freedom fighters, we focused on historical events, and we've worked with literature, short stories and poems. Now you know everything, right? CLIL et prosjekt hvor man underviser et fag på et fremmedspråk. For at det skal defineres som CLIL, så må minst 30% av undervisningen foregå på engelsk. Let's move on to South Africa. Who have we focused on in South Africa? Robin? Desmond Tutu. Desmond Tutu. Good. Who else would you say are freedom fighters connected with South Africa? Nelson Mandela. Thank you. Her på Kastellet så bruker vi CLIL på samfunnsfag, på ungdomstrinnet. Og da det samfunnsfag som undervises på engelsk. So these are the freedom fighters we focus on. From South Africa, Desmond Tutu, Nelson Mandela and Steve Biko. From the USA, Rosa Parks, Abraham Lincoln and Martin Luther King. Right, then, let's move on. Which words and expressions do you know that are good or relevant to use when we speak about human rights in South Africa and the USA? I'm going to write a word wall called Human Rights Words and Expressions. And now I'd like you to go up and add everything that you would use to talk about this topic. Menneskerettigheter et tema som veldig tverrfaglig. Du finner det i læreplanene i veldig mange fag. Nå var det samfunnsfag og engelsk. Og da finner vi i samfunnsfag så står det at de skal jobbe med menneskerettigheter. Og det står også at de skal jobbe med viktige hendelser og konflikter. Samtidig i engelsk så står det at vi skal jobbe med viktige historiske trekk i engelskspråklige land. Og da det naturlig å koble disse to tingene sammen. Og det sier de selv at veldig ordentlig. I would like you, in your groups, to make digital diagrams. Some of you are going to focus on timelines to show chronology when it comes to historical events. And some of you are going to make Venn diagrams where you compare two freedom fighters or the two systems, civil rights movement in the USA and apartheid in South Africa. So, each group you have your focus, and you know, right? You're going to focus on a Venn diagram between Martin Luther King and Barack Obama. Good. And you have a timeline about South Africa. Timeline South Africa, good. And you have We're going to focus on the civil rights movements and in a timeline. Good. You know where to find your diagrams on fronter, so then you could find your diagrams and start working. We need to find out how many. Maybe how many people who was in March or something.
Vi må ha med det der Nederland-greia. Hvis vi prøver å få med noen sånne forskjeller på... Det der var jo ikke i USA. Det var en andre verdenskrig. Nei. Jo. Han kunne ikke snakke med en person av gangen. Og så kunne han ikke ha sånne felles taler for folk og sånn. Han kunne bare være i hjembyen sin eller en by av gangen. Når han var i fengsel så kunne han bare snakke med en av gangen, for de var redde for at han skulle starte sånne store greier utenfor og gi folk ideer om opprør og sånn. Han gjorde det likevel. Ja, for det var de i fengselet som sa at han ikke kunne snakke med en person av gangen, for at han ikke skulle gi ideer ut til verden, så at de skulle få ordentlig håp og tro at det var. Så... Men han fortsatte å fortelle andre som kom inn i noe igjen, og de fortalte det videre til de utenfor fengselet. Nå skriver vi det. Nå skriver vi et Venn-diagram om hvor vi sammenligner og finner ut forskjellene mellom slaveri og apartheid i USA og South Africa. Et Venn-diagram er to sirkler som overlapper hverandre. Det brukes til å sammenligne to ting. Det kan være to personer, to historiske hendelser, eller større ting, sånn som elevene gjorde nå, hvor de sammenlignet The Civil Rights Movement i USA med apartheid i Sør-Afrika. Det som er overlappet av de to sirklene, det er det som er felles mellom de to tingene som sammenlignes. Så noe av det elevene vet godt etter hvert, det er at hvis de bare bruker et Venn-diagram, så hever de seg fra en lav kompetanse opp på middels, fordi de må anvende det de har lært, sammenligne. Og hvis de også klarer å legge inn refleksjoner rundt dette, for eksempel, hvorfor er det så mye som er felles mellom Civil Rights Movement og apartheid? Altså begynne å stille litt mer refleksjonsspørsmål, så vet jeg at de løfter seg opp på en høy måloppnåelse. And there was something more. Do you remember the march? The march? Yeah. The march on Washington. When was that? Do you remember there was... 1963 or 1964? Ja, 1963. Tidslinje er den kan gå horisontalt eller vertikalt, men det at de har en linje hvor de plasserer hendelser i kronologisk rekkefølge. Vi jobber mye med at en tidslinje skal være innenfor ett bilde på en presentasjon, sånn at de må velge ut de viktigste hendelsene. Og det å måtte velge ut hendelser gjør at elevene også er nødt til å tenke på en annen måte enn bare å reprodusere fakta. De må foreta valg. Yeah, Martin Luther King, he gave a speech about, he said, I used the phrase, I have a dream. Good. So then you can include both. You can write 1963, as you said, on first the event March on Washington, and then you can add 1963 again and write I have a dream speech. They're important enough to get two separate events. Yes. En viktig erfaring med CLIL, det er dette med hvordan engelsk påvirker faglig samfunnsfag. For det er kjempeviktig at ikke elevene taper på å bruke engelsk i samfunnsfag. Vi trodde nok først at det var de elevene som lå på kanskje lav og middels måloppnåelse, som ville kvie seg litt for å bruke engelsk, at de ville føle at da gikk det utover samfunnsfagen hvis ikke de var gode nok i engelsk. Det vi ser er at det er faktisk ikke de elevene. De elevene blomstrer gjerne litt også når de får lov å bruke engelsk. De elevene som har vært mest bevisst på at de må få lov til å snakke norsk, sånn at ikke de skal få dårligere samfunnsfagskarakter ved å snakke engelsk, det er de som ligger an til å få 6 i samfunnsfag. Det er veldig, veldig viktig innenfor CLIL at ikke det skal tape noe i samfunnsfag. Så de elevene, hvis de føler at nå får jeg ikke uttrykt det jeg ønsker fordi jeg bruker engelsk, så går vi over på norsk. What should we write in Barack Obama's circle? Yeah, we could write that he's a Democrat. He kind of takes the black side and he doesn't. Because Martin Luther King is fighting for the rights for the black people. Yeah, and Barack Obama can't do that because he's running for president. But when he did his campaign for presidency, he really talked a lot about being black. Det å motivere dem, gi dem altså sørge for at de føler seg trygge på at de kan bidra i timene, er viktig. I begynnelsen så går det ut på å la dem få snakke norsk. Andre ganger så går det ut på å veilede dem på engelsk, altså med hvordan de kan legge opp til for eksempel en presentasjon på engelsk. Det kan gå på at de får holde presentasjonen for meg først, på tomannshånd, før de tar det for hele klassen. Men det å skape den tryggheten, det er utrolig viktig. Okay, I've looked at
the diagrams you've made, and you've included important things and relevant events, freedom fighters, and things that you have worked on. I'm impressed with the things you've included. And I would very much like to see the presentations now. I'd like to start with you. You have a timeline, and please, if you'd like to present it to the others. Hvis dette hadde vært en ren engelsk time, så hadde det vært helt naturlig for elevene at vi snakker engelsk, og de snakker også engelsk når de presenterer. Når vi har CLIL-time, så kan jo elevene velge. I dag valgte de 2 gruppene som presenterte, de valgte å gjøre det på engelsk. Sist vi hadde presentasjon i CLIL, hvor vi da hadde alle gruppene oppe, så hadde vi alle gruppene hadde valgt å lage presentasjonen med engelske ord. Og så var det vel cirka halvparten av gruppene, når de presenterte den, som presenterte på engelsk, mens den andre halvparten, de snakket norsk, men pekte på presentasjonen hvor det sto engelske ord. Would you please present your Venn diagram where you compare Martin Luther King and Barack Obama? We made a Venn diagram about Martin Luther King and Barack Obama. Martin Luther King, he was a minister, and he won the Nobel Peace Prize for his actions for the black people's rights. And then he first walked on Washington. He was a march, and he has to kind of show what he was going to talk about. I know that you enjoyed making this comparison. What makes this interesting or more interesting than comparing other people? Because they got much in common. You can see what Martin Luther King has changed. Because maybe if Martin Luther King didn't do everything he did, maybe not even Barack Obama could run for presidency now. Første tema du skal jobbe med i CLIL bør være et tema du elsker å jobbe med, virkelig liker å bruke i timene, kan ordentlig godt. Da tror jeg du nesten glemmer det at du legger engelsken oppå. For det å ha et vellykket CLIL-opplegg gjør at du blir positiv, du blir motivert, elevene synes det er kjempegøy, og da er man egentlig altså i gang. Deretter så vil jeg jo si at det å jobbe med dette med ordforråd, det å bygge opp en god ordbank før man går i gang med opplegget, sånn at både du som lærer og elevene føler seg trygge på faguttrykk på både norsk og på fremmedspråket, om det er engelsk eller et annet fremmedspråk, det er kjempeviktig. This lesson is social studies in English. And as you know, we focus on using English during these lessons, and sometimes you speak Norwegian as well. How do you think it is to use English as the language in social studies? I think it helps because you get to learn new words that you don't know when you just have a regular English. But when we have it in social studies, I think it helps to get to learn new words and expressions. Jørgen? In the beginning, it was very difficult because I think anyone enjoyed that we have to talk English in the social study class. But when we got used to it, it's okay, and we get to learn a lot of words and expressions that we can use in our English class. And I think that's good. Thank you. Jeg synes det er viktig at vi får muligheten til å velge, siden det er jo mye vanskeligere å skrive en god tekst på engelsk enn å skrive en god tekst på norsk. Og da synes jeg det er viktig at det ikke har så veldig mye å si da, om du velger engelsk eller norsk, sånn at du ikke blir trukket hvis du velger norsk. More comments about Norwegian and English. In the beginning it was hard that we wrote on English, and as Robin and Fredrik said, it's good that we can choose, but now that we have used it longer, it is easier to write in English because we improves our vocabulary. Thank you. I think that concludes our lesson for today. I hope that you feel this has summarized our topic in a good way. At least I'm very happy about the way you have shown what you remember about human rights in the USA and South Africa. You've also shown that you can use digital diagrams to show what you know. And I think you're very good at arguing. You show both facts, and you argue, and you reflect, which is a very good thing, in English and in Norwegian. Thank you.